Faen, fuck deg, det er din feil. Kjøpte jeg ikke, du har gjort en dritt, du heller. Jo, jeg har prøvd som faen. Ja, og hva har det hjulpet oss? Faen, nå ble jeg faen meg sur, din jævla kukk. Jeg hater deg. Hva sånn da? Din jævla kukk, sa jeg. Ah! Hva faen, man, hvorfor slår du meg? Jeg blir jævlig voldelig når jeg stresser, jeg kan ikke følge det. Helvete, altså, nå har lysene gått også, musikken er skrudd av. Fy, vi må bare gå på nå. Ja, for faen, vi skal... Helvete, vi kan ikke gå ut nå. Vi har ingenting klart. Myggene dere sa på. Helvete, ass. Vi må bare gå til siden. Yes. Velkommen. Beklager. Vi har liksom ikke så veldig mye å vise dere i dag, egentlig. Vi har vært litt sånn bakpå, da, med hele den øve greia til revy og sånn. Som dere sikkert vet, så er jo vi elever på Eikli videregående skole veldig opptatt av å prestere på skolen. Så vinterferien har da gått til å øve til realfagsprøver, da, for at vi skal få samlet inn de sekserne våre. Så, ja, vi har rett og slett bare måttet nedprioritere litt den revygra, da. Så vi har liksom ikke så veldig mye, da, å vise. Egentlig. Dere får ikke pengene tilbake heller, liksom. Fordi de trenger vi, liksom. Nå har jeg litt spredd. Hva faen skal vi gjøre, da? Vet du, faen, jeg... Se på alle som sitter og ser på. Ja, det er jo en god del her, da. Vi må dere... Ja, jeg vet hva faen, jeg skal prøve å improvisere frem noe gøy, kanskje, eller? Improvisere? Ja. Vi skal improvisere frem en hel revy. Kødder, eller? Det går ikke. Jo. Det går. Vi trenger et morsomt tema her. Ok, kleine situasjoner. Det er litt morsomt. Kleine. Det er balla i klem. Ja, det er jo, ja. Men, ok, kleine situasjoner. Det er kleint. Møte fatteren på kondomeriet, det er kleint. Det er balla i klem, det. Det er faen meg kleint, ass. Hva starter med det, da? Starter med det? Impro møte fatteren på kondomeriet, liksom. Okay, vi prøver på det. Så får dere i hvert fall noe tilbake for pengene, liksom. Du først skal være her en time eller to. Ja, det er jo greit. Ja. Eller bare å holde den gående. Ja, vi prøver på det. Vi prøver på det. Og så må dere bare huske at nødutganger finner dere til venstre og til høyre. Og så har vi en velutstyrt brandmann. Så dere er trygge, alle sammen, her i kveld. Liten advarsel. Jeg kan si sånn sterke sånn... strobelys og sånt, så bare pass på øynene hvis noen av dere har litt sånn, ja, ikke tåler det da. Så skal nok det her gå fint. Og så skjønner jeg at noen har lyst til å ta bilder og videoer av oss, men ikke ta noe blitz, for det er sånn ekkel utslett her, så ikke noe blitz. Lov med bilder og video. Yes! Nei, jeg bare lurte på om dere hadde den dildoen her litt større og veldig svart. Ja, veldig svart, ja. Ja, for jeg skal kjøpe en køddgave til en venn, så jeg bare... Køddgave til en venn? Ja. Jeg har hørt den før, men kan ikke du bli imot her? Du sa større og litt svart. Det er svart utvalget vårt, men hva sa du ikke det du tenker mest på? Kanskje den der? Den, ja. Den er bra, den. Kanskje litt rart å spørre om, men er det mulig å få med forhånd? Med forhånd? Ja. Fy faen! Ok, man of culture, I see! Rart!
veksler vi med forhud. Han er avansert. Med forhud? Ja, vil du ha veggfeste? Han tar veggfeste også. Oi, helvete. Jeg driter deg da. Oi, du var stor. Det er sånn extender skjer det, så da bare rett ut her. Det er bra da. Nei, jo. Veggfeste, hvordan fungerer det? Ja, altså, du tar den og så bare... Så holder han alt. Det var litt hard, da. Er det mulig å få myke, liksom? Nei, vi har bare treverk. Litt usikker på når vi får tilbake de andre, men... Hvordan føles det opp i rumpa deg? Ja, men da er det så galt! Pappa, Kjetil! Hva faen vil du ha? Hva mener du? Jeg ser vi på XXL! Nei, vi er på konverier, pappa. Hvor faen så mye dill du har med? Pappa, du er ikke homo. Hva faen med homo, Kjetil? Pappa er bare å... Pappa, jeg bare kjøper en valentinesgave til mora di. Pappa, valentines? Det er midt av juli, og mamma er død! Hvorfor faen står du med dildohånda da, Kjetil? Det er bare kjøttet opp til den, pappa. Du gav til en venn! Faen, altså! Du har ingen venn da, Kjetil! Fy faen, altså! Og her faen med forhånd og veggfeste! Vi har faen med pro på de greiene der! Se, så har vi på 20 år! Fy faen, ass! Er du så galt? Pappa, det er faen ikke noe bedre selv om du står med en stor rosa dildo. Pappa, det er 50 år. Det er... Det er ikke noe bedre selv. Du har kanskje et poeng der, da, Kjetil, men... Du vet at det har vært litt tøft for far etter at Tina forlot oss for et par år siden, så har ikke far alltid hatt så lyst til å ligge med andre kvinnfolk, så jeg driver og tester litt sånne andre greier, da. Kanskje vi er litt like, ja. Som far som sønn. Som sønn som far. Nå skal vi hjem og teste. Nå må vi teste neste. Spise i dag, eller hva skjer? Nei, takk, jeg tenker. Er du ikke sulten, eller? Nei, jeg bare er ikke så glad i Grandis. Hæ? Hva sa du nå? Nei, jeg er ikke så glad i Grandis, liksom. Nei, nå tror jeg du tøyser fælt med, men alle liker jo Grandis. Går ikke om du ikke liker Grandis, eller? Nei, men det er bare mye annet jeg får drikke, liksom. Butter chicken, tikka masala på en fredag, synes jeg er digg, liksom. Har du ikke liker med Grandis, da? Er sprøbunnen, kanskje, eller? Smelte osten, eller? Nettbiffen? Grandis er så enkelt, ikke sant? Du bare legger den inn i ovnen på 225 grader i 10 minutter, så har du den ferdig middag. Helt enig. Altså, mora di, som hater billig mat, elsker Grandis, altså! On me. Du har sikkert ikke prøvd med rømmedressing på. Nei, men det er ikke det, men jeg liker Big One, da. Jeg er ikke Grandis! Faen, Andreas! Er det mulig? En 17-årig krutt som faen ikke liker Grandis, altså! Hva faen feiler deg? Så altså, se og lær litt av ungkæren! Tord, han faen ikke ungkæren i dag! Det er danske TV-hundre far, det! Far, han drikker jo Grandis, altså! Se som det er kjøkk, 17-årig min, altså, Olav! Helvete, altså! Hvorfor driver du og plukker av paprikaen, Tord? Jeg kan ikke lide denne paprikaen som er fucking lort, men jeg ser skiftet ut med en årstap, så jeg smer meget bedre. Jeg skjønner ikke en dritt av hva du sier! Lina, du liker paprika, gjør du ikke det? Jeg er litt enig i Tord her nå. Jeg er ikke så veldig glad i paprika. Ok, er det å være utaknemmelig dagen i dag, kanskje?
Da sitter jeg på rommet og gamer. Ok, men Andreas, hva spiser du når du skal se på Eiklerevyen? Nei, jeg ser ikke på Eiklerevyen. Du ser ikke på Eiklerevyen, du? Hæ? Dopely review, hva er vitsen? Balla i klem. Hva er vitsen med det? Hva? Faen? Feier det, Andreas? Ser du ikke på Eiklerevyen? De er så morsomme på Eiklerevyen. Nei, de er ikke morsomme på Eiklerevyen, det er... Lattes er det de er på Eiklerevyen! Men det er i hvert fall årets revy, fantastiske skuespillere. Fantastiske skuespillere! I hvert fall han, Fredrik, han er noen. Ja, men jeg var og så på Stabbe-TV-en, den var helt greit. Det er ikke Eiklerevyen! Faen, Andreas! Hater du bæremelk, da? Eiklerevyen er en som sender bæremelk, da! I det vestlige samfunnet! Tilbake til Grandis, helmaks med biff og løk, det må du like. Åh, biff og løk. Åh, det smaker noe hvordan de bare komplementerer hverandre som en slags deilig harmoni på smaksvaligheten. De holder alltid høy kvalitet hver eneste gang! Altså, jeg skjønner at jeg liker det, men jeg liker det ikke. Hva i helvete skjer med dere i dag? Fredo, få de her ut av støya mi! Helvete, altså! En moment! Ja, dere er stort også! Ha respekt for Grandiosa! Respekt for Grandiosa! Har du sett, har du sett med det siste? Det er bare vegetarianere som ikke er så triste. Ingen håper hverken før eller lenge siden. Det er ikke tvil om hva som ruller for tiden. Du må ha skjønsa, vi snakker om det kjærlighet. Vi snakker om å ta fullkomlighet. Drik med ekte biff, for de små, de store og bort som du kruksa. Åtte på det rette dresser, men de også har mørkt med skjønsa. Du må ha skjønsa, vi snakker om det kjærlighet. Du må ha skjønsa, vi snakker om å ta fullkomlighet. Jeg kjøser ikke tida på tida, middagen i hånda før en kort pizza. Her er viken, uka og helga, Grandiosa, Grandis pizza. Hei! Hei allihopa! Hei, hei, hei! Idag ska vi få börja prata med världens bästa schackspelare! Oh my god! Och jag pratar självklart om Magnus Carlsson! Ta gott emot Magnus Carlsson! Hej! Hej Magnus! Okej, Magnus, du är så jättebra att spela schack. Ja, precis, du är så jättebra. Alltså, attans, jag är så jätteglad för att du är här, Magnus. Du måste fortälla mig, vad är din hemlighet? Nej, jag spelar mer schack då, jag ska på match. Precis, precis. Kunde du försökt att grava lite djupare? Nei, altså, jeg kan jo si en ting da. Aha. Ja, meg og fatteren hadde en ganske morsom ordning da. Ja, precis. Ja, når vi var middagsbordet, så hadde vi sjakkbrettet. Og så hadde vi en bolle med twist. Så når Magnus gjorde et kongetrekk, da ble det twist. Nei, du skøyer, Magnus, din skøyer! Ok, Magnus! Det ble noe kokos for Magnus, selv om han var der. Magnus, Magnus, din skøyer! Ok, Magnus, du har jättemange fans, og i dag skal vi få begynne å prate med en av dem. Ta godt imot Silja, hei! Hei, gulli! Hei, Silja, Silja, Silja! I dag skal du få spille schack mot kjølvaste Magnus Carlsson! Hei, Magnus, hei! Hei, Magnus! Hei! Hei, Magnus! Du skal få spille et schackparti mot Silja! Hei, Magnus! Är du taggad? Ja, okej, let's börja. Okej. Vit och svart.
da starter jeg da, August. August. Oi, spennende åpning. Kjører jeg en liten springrefotte. Italiensk. Frekken. Hva svarer du med det da, Silje? Jeg svarer. Ja, ja, ja. Du er jo 6 år. Å svare med en portugisisk, det er ikke helt sånn optimalt, men da svarer jeg direkte med en singaporeansk åpning. Sånn er det. Ja, bra, Julie. Bra trykk, Magnus. Ta deg en twist. Åh, tjenester! Det er jo så tjenester, Magnus. La meg se på trykket da. Nei, det var flause, men nei, ikke noe fisk på deg. Ja, du har ikke gått av det heller, så du kan fisk. Hva er det siste skal jeg gjøre? Åpne er så god den der. Den der kan jeg. Hva faen, Sylve? Nei, du som ble sagt på en måte her, er det jævlig unnødvendig. Magnus, lugne, Magnus. Hun springer litt, da. Åh, du kan ta det. Ok. Sånn. Sjakk mat om 4, Sylve. Precis. Ja, ja. Sjakker i pott, pott, pott. Åh! Game over. Jättebra, jättebra. Ok, gullig. Ok, puss, puss. Takk for meg, da. Hei, Sylve. Get wrecked, da. GG's. Ok, Magnus, det skal jeg gjøre. Magnus. Oh my god! Ok, Magnus. Du har jättemange fans all over the globe. Do you have anything you want to say to your fans? Skal jeg se her? Ja. Sit at the chess table. And play with yourself. Det er litt på kanten den der, da. Så har du drømme rister i hele sengen her. Ah, asj, du ble så faen! Du runker deg, prøv å legge meg her! Så faen, slutt, eller? Er du redd? Stopp meg, du runker! Har du så prøvd noe nytt? Nei, men seriøs, har du så prøvd å bruke den andre hånda med? Du har ikke en annen hånd! Du fikk bare en hver! Men selv som jeg har hørt at det føles som noen andre gjør det. Ja, det hadde vært noen som gjorde det. Jeg hadde gjort det for faen. Faen, jeg slutter. Pisa. Nei, da får jeg bare selv da. Nei, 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 Felix og Ruben, hva har jeg sagt om å leke siamesiske tvillinger? We can't have a night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. We can't have a night, don't worry about a thing.
Med nytt på nytt på min høyre side. Gjesten på panelet Sørens i dag er en dame som har mer røst i stemmen enn Alex Rosén og røyker mer enn Snoop Dogg. Velkommen, Linn Skåber! Hey! Og på min venstre side, gjesten på Johan Goldens i dag, er en kar som er glad i å sparke baller og får dem alltid i nettet. Velkommen, Erling Braut Haaland! Hey! Ja, det er jammen godt å ha dere her. Og hvordan har uka vært, Alin? Ja, den har vært veldig fin og bra og god og sånn. Å, fy faen, vent når du er på party. Hey. Og så når du skal ta deg en sikk. Og så kommer du helt inn på det brune partiet på sikken, det filtret. Så kort og god avgård. Det er godt å høre, og Håla, hvordan har uka vært? Nei, spiller jeg egentlig bare fotball. Jo, men du har jo så innholdsikt hverdag, du gjør så mye. Fortell da, kom igjen da. You ask the question. I take question and ask back answer, egentlig bare. Ja, nei, men det var jo ikke så mye å få ut av dere i dag, så da får vi spørre en vi ikke spør så mye. Pernille? Ja? Ja, hva gjorde du forrige uke? Ja, da var jeg på russeslipp. Hei, russeslipp? Ja, det var litt sånn da. Ja, ble det noe mitt? Minus. Ja, jeg hørte rykter om en litt spesiell person. Vi bare venner det. Ja, hva heter han da? Bjørn Olav, og så var det Trond, og så var det... Det var flere. Oi. Nei, det er litt gøy, fordi apropos Bjørn, rødtpolitiker Bjørnar Moxnes har vært i hardt vær etter jeg startet par med solbiler på Gardermoen. Og gjengen, som du kanskje kjenner til, så er det en overvåkningsvideo av dette. Ja, ja. Og gjett hva vi nytt på nyttredaksjonen har klart å få tak i. Nei, vi har fått tak i videoen, men vi har fått tak i videoen med lyd. Med lyd? Ja, så la oss ta en titt på dette. Ja, det er gøy. Oh. Jeg bare går og tar en titt på de bildene her, eller da? Hva ser du der borte, jeg? Hva er fete bilder, ass? Elina, kan du få se på de bildene her, da? Jeg får se. Ok, jeg får se ordentlig, da. Dritfine! Er det dyre? 11,99. Det var litt ute på budsjett, holdt opp. Solbilen burde være gratis, vet du. Slipp å bli blendet av kapitalistens glans. Fuck, ass, de ser det at jeg ser som James Bond, bare kommunist, liksom. Det var skjønt. Men nei, 11,99. No can do. Ta de. Hæ? Ta de. Du har så jævlig 600 steder, Bjørnar. Har jeg det? Ja. Har jeg kameraer og... Tør du ikke, eller? Jo, jeg tør. Tar du så lenge som merker at de er borte? Du, nå får jeg med deg. Ja, jeg bare tar det. Oi. Der kaller jeg Balla i klem. Der kaller jeg også Balla i klem. Og vi skal videre til neste spalte, som heter Ukas nyheter. Og det går ut på at vi får en samling med ord, som vi skal koble til en spesiell nyhet. Så da kan ordene komme inn. Fedå! Oi. Og ukas ord er app, stein, sommer. Oi. Det er veldig vanskelig å se. Sommerferie og underbetalt dvergsamtale med en grønnsak. Oi, ja, spennende ord i denne uka. Liv, du vekker noen tanker, nå har du 10 sekunder. Ok, stein-app. Du kan bli stein med flere venner på appen. Du bare legger til venner via kontakter. Du... Ja, det er ikke helt det. Pernille? Nå er jeg med på det med app da, dating-app for dvergransaker. Ja, det er ikke helt det, Johan. Ja, når jeg hører ordet sommerferie og ordet dverg, så tenker jeg jo bare Sandra Borg sin evigvarende sommerferie for din av sparken. Ja, det kunne vært det, men nå er det en som driver og hopper og grinter her. Håland? Hva skjer?
Jeg spiller ikke bare fotball. Oi! Ja, så? Jeg er faktisk veldig glad i sånne konspirasjonsteorier som på TikTok. Oi! Ja! Så jeg ser jo veldig kvikt at det her er flylysene til Peter og Jeff Reifson som liker på dette med to dverger som blir sånn grønnsak på et eller annet, hvis jeg vet ikke helt. Jo, for du er spot on, Alan! Fordi saken vi skal frem til i dag er nemlig at Stephen Hawking befant seg på pedøya til Jeffrey Epstein. Jo, og på denne øya så skulle jo Stephen kose seg, så han hadde fått to dverger til å løse insane mattestykker på en tavle, og det var liksom hans pleasure. Jo, men Hawking prøvde å være smart da. Han satt opp overvåkningskameraer i kåken til Epstein på en måte kunne ha en mulighet for å blackmail de andre kjendisene. Er ikke det ganske smart da? Jo, det er jo ganske smart, men han var det veldig dumt, fordi Hawking visste ikke at han fikk seg selv på film. Nei. Med disse dvergene. Ja. Og jeg har en gledelig nyhet til dere, faktisk. Nei, du har video? Ja, nettopp, for vi har video av dette. Så la oss ta en titt på denne videoen etter en kort, etter en ganske lang ryddepause. Hawking looking fine today. Look at these new sneakers, Stephanie. Look at those of the gym. Wow. Have you been hitting the gym lately, Hawking? You look great. Okay, so Stephanie, what can we do for Hawking? I don't know what we can do for you. Big Bang Test. Well, we don't understand. He wants you to do the Big Bang Equation. Oh, the Big Bang Equation. Okay, Stephanie, yeah, you practice a lot. Okay, just... Yeah, okay. Well, fuck. Oh, we don't have a marker. We just cheat. Yeah, he can't see. He doesn't see. Okay, we just stop. Oh, we're gonna draw an X now, Mr. Hawking. I hope you see that. And I go for X. Fucking oh, I'm drawing a planet right now, Mr. Hawking. Nicky. What did he say? What did he say? We don't have this. Licky, licky, you fucking midget. Oh, licky, licky, licky. Okay, licky. Come here. You really have to wash more. You smell fish. Oh, okay. Oh, we're gonna go in now. I hope you like. Oh, oh. Little accident, we see. Oh, no. No, it's... Oh, you after... Wait. Stephanie. She can't see. Stephanie, test, test. What is this? Oh, Stephen Hawking, special juice. Oh, no, disco. Oh, what? Disco? He wants to disco now. What's going on? Med vår aller kjæres influencer, Michelle Chanel. Ja. Og hun har i tidligere blogginnlegg snakket om hennes psykiske og fysiske helse. Og det er det vi skal høre om i dag. Så Michelle, bare kjør på. Ja. Jeg liker egentlig ikke å snakke om det. For det er jævlig hardt for meg, liksom. Det er hardt for deg, ja. Ja, det er det. Ja. Det var i 2020, tror jeg. 2020, ja. Som var på «I did self-a-bought it».
Åter da? Ja. Og så endte jeg faen meg opp og ta kok på live. Du tok hva på live? Kok på live. Kok på live, ja. Hva frem, da? Nå gjør det ikke! Slipp meg frem med en gang! Hei, hei, hei! Jeg protesterer! Unnskyld, unnskyld, unnskyld. Jeg har egentlig ikke så lyst til å gjøre det her, men jeg må. Jeg har et sykt viktig budskap, og det skal jeg spre nå. Det dere ikke vet er at det er du som dreper jorda. Du visste ikke det, du kanskje. Så derfor kaster jeg litt maling her. Nå var det kanskje ikke noe maling i den bøtta, men du må se for deg bildet av malingen. Ja, fuck Mona Lisa! Fuck hun mega der! Hun skal ikke få leve hvis naturen ikke får leve! Ja, å nei, du hører ikke på meg, da setter jeg meg ned da! Jeg protesterer! Du får ikke lov til å være her! Jeg protesterer! Min kropp, min barn, dere får ikke lov til å røre meg! Jeg protesterer! Jeg protesterer! Isbjørnene dør, og isen smelter. Hva gjør vi? Jeg vet ikke. Kjeft! Isbjørnene har det ikke bra. Nei, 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 nei. Du får ikke lov å si hva jeg skal gjøre. Hold den der, hold den der, hold den der. Bare ta et sånt, bare rask. Er det bilde? Bare smil ut. Bilde. Men la meg bli med da. Nei. Ja, bra det. Ok, deg og meg, kompis. Nå går jeg fordi jeg selv tok et valg om å gå. Ikke fordi du sa det. Flott. Stod bare og pisset, ikke sant? Snur meg rundt. Dama sitter og driter med fingeren i ræva. Nei, jo, hun har sluttet å bruke papir etter å bruke bare fingeren. Henrik, kan ikke da... Henrik! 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 Sorry, jeg skal bare ta en to minutters. En to minutters, hva er det? Runk, liksom. Henrik, du kan ikke runke nå. Vi er midt i Frognerparken. Gutta, pre-nut delusion. Hæ? Vi snakker om. Dere er i en tilstand av pre-nut delusion. Dere tenker ikke klart før dere har ejakulert. Du er fucka, Jonas. Hvor ofte runker du da? To ganger i dagen, det er jo ikke så mye. Timen? Fy faen, det er mye da. Du trenger hjelp, ass. Du er så skadet, du trenger faen meg coaching, er det du trenger. Jeg trenger coaching? Ja. Fy faen, du er så jævlig pre-nut-deluded. Hva er det han snakker om? Pre-nut-delusion, et fenomen som defineres som menns seksuelle vrangforestillinger når det har gått for lang tid, siden sist gang han tømte seg. Jeg runket en dag tidlig, jeg er ikke noe deluded, det er liksom. Nei vel. Rate hun dama der, 1-10. Henrik, kødder du med meg? Jeg kan ikke rate en jente i publikum, det er jævlig useriøst. Se som jeg kødder. Rate hun dame der, 1-10. Altså, hun var jo... Jeg er særlig mye, jeg spiller. Ikke det var nok? Nier? Gir? Jævla mongo, hun var dritstøgg! Ut og ta deg runk! Du, gjelder deg også! Ut! Ja vel! Greit! Mon! Helvete, ass! Åh! Åh! Kom igjen meg litt, da. Åh! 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 Post-nut clarification. Det er 15 minutter slaget tid frem etter å ha bøst deg nøtt, runka,
En tilstand av hjernen er i god mode. Det stemmer, Hansen. Hele hjernen utnytter av maksimal kapasitet. Og det er nesten som å ruse kokain på kokain, liksom. Nå er dere så jævlig på ball. Rate hun kjæringa der en gang til. Jo, song i tre. Boom! Mitt navn er Henrik. Er en helt vanlig 17 år gammel gutt som er litt over gjennomsnittlig avhengig av runking. Det er noe alle gjør, men gjør du det egentlig ofte nok? Nei! For å tenke klart, må du være en ny atlet. Du vil jo gjerne ikke gjøre det dårlig på en prøve, eller faen gå på et smell på fest bare fordi du ikke har runka. Så hvis en eller annen bare kan stille meg et business-relatert spørsmål, så tror jeg han former på å løse det. Hvem som helst? Opp med hånd, så seriøst, en i salen. Opp med hånd. Det er mulig å bidra litt. Og ser jeg Alex Rosén der, eller? Oi, nei, brannmann! Ja? Hvor skal jeg putte konfpengene mine? Konfpengene dine? Ja. Den må jeg bare runke litt på, to sekunder. Nei, det Fredrik nemlig gjør nå, det er å nappe løken for å klarne hjernen ved en vanskelig avgjørelse. En klassisk investeringsrump vil til vanlig ta rundt 20 sekunder, så han burde vært tilbake nå. Jeg hadde egentlig lagt 64% i Ethereum, og så bare resten på et globalt indeksfond. Neste. Opp med noen. Faen, du har i seg, ja. Hva er 10 pluss 9? 10 pluss 10. Så er det vanskelig. Uno momento, por favor. Nei, nei. Nei, nei. Så ganske ut at jeg er tom. Kan du ta den, eller, Henrik? Ok. The post-notification varer nemlig bare i noen få minutter. Ah, kom nå, lille menn! Ah, menn er for helvende! Yeah! For fem menn, yeah! Oh, yeah, for... Halla, Nora! Fy, altså, faktisk kan dere stoppe å snakke om runking. Vi er drittlei, det er eneste denne revyen handler om. Hvor ofte onanerer du, da? Nei, please, da, Fredrik, vær så snill. Jenter onanerer ikke uansett. Men derfor er det så dumme, eller? Ha, jeg går videre! Du går videre! Vi går videre! 20. Så enten du er på skolen eller på jobb, så må du være sharp. Så enten du sliter med å løse brøken. Eller har lyst til å imponere en frøken. Nå, løken! Det gikk bra, ass. Det gikk ganske bra. Nei, faen, jeg er stolt av begge to, jeg. Det gikk greit. Det gikk greit. Jeg synes det gikk jævlig bra. Og da tenker jeg at vi nesten kjører på med en akt 2. Nei. Akt 2? Ja.
med improen akt til når det gikk så bra i første? Ja. Ok, jeg vet... Faen, ass. Vi nailer jo det. Det gikk jo jævlig bra nå. Ok, vi kan prøve. Ja, da ses vi om 20 minutter til en akt 2. Så er det bare å glede seg. Fortell en historie om de to tannbrødrene Karius og Baktus. De lever blant tennene til 12 år gamle Jens. Gjennom 12 år har de kriget mot loff og sirup. Men i går var Jens på fest. Og Karius og Baktus, de går med en liten bakrus. Å nei! Å, Gud. Å, Baktus, jeg tror jeg har blitt syk. Ja, da tror jeg. Jammen meg, du har smittet meg, Karius. Jeg føler meg helt jævlig. Hvilke tannbasilusker er det som har klart å ta knekken på selveste Karius og Baktus? Jeg vet ikke, Karius, men det lukter skikkelig ille her, og hvorfor er tungen til Jens helt hvit? Jeg vet ikke, Baktus, bror. Det er hår mellom tennene, og tungen lukter fisk. Nei, men Jens har ikke pusset tennene. Hvorfor har ikke Jens pusset tennene? Jeg vet ikke, Baktus, bror. Jeg husker ikke stort mye. Nei, jeg husker ikke stort mye, jeg heller. Hvor er jeg? Oi, fuck. Asj, Jens, jeg kan høre deg. Sorry, hvor er dassen? Nei, kødde du nå, eller? Jens, vi er jo steil, en idiot. Faen. Baktus, bror, jeg tror kanskje Jens har blitt syk. Kanskje det er han som har smittet oss. Jeg er så jævlig heng. Å nei. Jeg tror kanskje Jens er... Nei, det er ikke mulig. Jens er jo bare 12 år gammel. Jo, jeg tror kanskje Jens har drukket pils! Å nei! Baktus, bror, vi har blitt heng. Livet vårt var fint og flott. Men nå er det trist og grått. Alt har Jensen drukket bort. Det var veldig dårlig gjort. Husker ikke noe nå. Hagla smiler veldig og bare vondt i hodet og hvordan skal dette gå? Det var det, bror. Jeg har hørt at det hjelper å ta en repareringspils. Sånn her, liksom? Jeg tror det blir så mye! Jeg tenker å følge meg litt til denne bilen igjen! Syke bils og freshe bars og noe som skikkelig feier, ok? Hei! Hei! Hva har jeg glemt? Jeg kan sette meg her, eller? Ja, det var det. Ok, nå er jeg spørt. Har dere skrevet noe bars nå? Nei, eller vi ligger egentlig ganske langt bak da. Jeg har ikke skrevet, men jeg kan ikke snakke for dere. Nei, ikke heller. Nora, du hadde jo skrevet en bit fra Nyksiden, det vet jeg veldig godt. Hva? Nora! Nei, eller... Ja, altså...
Jeg satt og miksa trikkalist på GarageBand på en måte. Det er bra. Jeg vet ikke, men det ble litt sånn for rocket på en måte. Herregud, det er jævlig fett. Det er sånn ekstra dinget, sant? Jeg synes det også er jævlig fett, altså. Jeg vet ikke. Triksa er det fett? Triksa er det fett? Er det fett? Ja, jeg synes det er jævlig fett. Så, ja, bring it on. Nora, kan ikke du bare vise oss litt av den biten? Ja, sett den litt på da. Ok, da. Siden jeg spør så mye. Men den er sykt dårlig, da. Neida. Den var jævlig grov. Ja, den var grov. Den var kanskje fett. Nei, Fritz, synes du den var fett? Fritz synes den var grov. Da må vi da prøve igjen, så kan jo vi komme til klimaks. Ja, du bare flekker opp sangen, og så bommer vi noe. Up those lyrics, kom igjen. Fritz da! Ok, men dere må love å backe meg da. Ja, det er spennende. Ja, det er spennende. Fessegudsetter for grav ungdom i AG, ikke anonyme grove. Jeg er deres gruppeleder Espen, eller E-Chain, som ekstra sent man kaller meg. Så velkommen alle teams en dag, så hold som Vector Woman. Dere kan alltid ringe opp og litt med det E-Chain and the E-Chain. Tenk da, før vi starter dette møtet, skal jeg bare si at jeg har tatt meg en liten fanny pack. Og i den så har jeg melkerull og eplebåter og glåstiks, hvis jeg er interessant for meg. Ja, vi bare starter dette møtet med å hilse på vårt nye medlem i gjengen her, Jakob Didrik. Yo, det er JJ, gang, gang. Jeg heter Jakob Didrik med H, Finnbrotten. Hei, Jakob Didrik med H, Finnbrotten. Yes, da får du si det sånn, så åkte jeg på ganske bøten av vår lag. Men JJ, ja. Du er en stygg sonen, mann. Du må øke å være deg selv. Ja, men jeg begynte å lage russmusikk og sang, og med på den sykste bussen fikk sjokolade, fresh og klær, så har ekstasipillet blitt i vitaminer. Men JJ,
J-dog. Hvilken type grov er du? Spør godt, Assisbun. Altså, for det første, grov. Andre, grov. Tredje, jævlig fet. Pappa? Bra! Svær! Takk for kinn, egentlig. Beklager, gutta. Hei, Perille. Pappa er litt opptatt nå, som du kanskje ser. Men kan ikke du bare ta en bil til pappa og spille Candy Crush på gangen, eller noe? Kan jeg ikke sitte her og være med noe siden jeg er her, sånn? Skal du være med og gå over med de tøffe gutten? Nei. Nei, hun skal ikke grove. Men hun må nok være der og høre på den som har møtt deg. Kan jeg sette meg her, da? Just in my face, bitch. Hey, what up? This is G-Dad, a.k.a. Andersen. Really into that old school 90s hip-hop shit, you know? Domatic shit. Yeah, that way. Hvordan fikk du egentlig kallenavnet ditt? Yeah, you know, so I'm G to boys. So boys har begynt egentlig bare å kalle meg for G. But I'm dead to the ladies who just went by G-daddy. Men, Jaddy. Hvilken tilstand synes du rap er i noen dagen? Fuck, man. Rap nowadays? It all sounds like hirme. But I like that old school shit, you know? You find me in the club, that chick got a bubble butt, yeah. And you know, this is not the only big black gun around here, baby. Men Anish, G-Daddy. Du har ingen grunn til å grove her. Vi har alle her samme problemer som deg. Du må jobbe med å finne deg selv, som du egentlig er. Sorry, man. You know, I just can't concentrate when there's a chick in sight, you know? Chick, man! Hun er 6 år, man! Hva faen? Du tenker på det, den 6 år gamle jente, da? I'm just saying, man. The chick got some ass. Hva faen, G-Daddy? At du grover samme ting du har brukt, så er det følelsene mine, man! You think Uncle Harry has my feels in her feeling, man? You haven't seen the shit I've seen! You haven't been through the shit I've been through, cut! This shit made me a hard motherfucker, man! Fuck, man! Chatty, du vokste liksom på Eiksmarka, i det rikeste landet i verden. Hey, you can take the kid out the hood. You can never take the hood out the kid, man. Yeah, that way. Jeg er med i det. Mitt navn er Trompetti, men de fleste kaller meg egentlig bare XX-Trailer-Tex-Syn. Hei, altså min kjent som grov, liksom. Hei, XX-Trailer-Tex-Syn. Nei, så i helgen var jeg helt faded mens jeg ble sugt av Delphi. Dette høres jo ekstremt grovt ut, takk for noe. Vet dere ikke grovt, egentlig, pappa? Kjeft meg, pappa grovt. Nei, så først finisher jeg platoskolen på 116, før jeg dronet til landsbyen for å finne meg en liten skjelve. Og så gikk jeg bare bort dit, jeg så ble søvd jente, hun spurte hva hun het, hun het Delphi. Så viste jeg løven min og legendary armen min, så hun ble med meg hjem. Og så sugde hun alltid at han stammer ned og mannet igjen. Men så ropte mamma på meg at det var middag, så jeg måtte bare gå AFK da, når jeg var AFK og sånn, så det gikk jo fint. Men når jeg kom tilbake så hadde hun hjemme digget Delphi, da hun bare dratt fra meg. Så mamma hadde hatt. Nævlig. Er du helt sikker på at du er på riktig møte, Dato? Ja, jeg trenger hjelp. Jeg må bli avdusert for noe skikkelig går gærent. For eksempel at søvnen går helt banalt fordi jeg skrimmer hele natten lang. Skrøyt, jeg heter Droppefjes. Jeg vet jeg ser ut som en hard motherfucker på utsiden, men egentlig er blitt som en droppe inni meg. Droppefjes, i sangen din så er det en skikkelig sånn hardvask type, ikke sant? Jeg er en sinna gutt, jeg har ikke følelser, og youngest I wish, why you trapping me so hard? Jeg vet jeg fremstår som en hard motherfucker, men Droppefjes hadde veldig tøff barndom. Pappa var slem mot Droppefjes, og Droppefjes likte ikke visse nasjonale minoriteter i Norge. Ja. Men Droppefjes, hvor har du klart å kontrollere de følelsene her? Jeg prøvde å skrive om det i sangene mine. Jeg la ut et album som heter Abusive Father, and en album som heter I Hate Immigrants. Ja, enig der, Kappervis. Altså, jeg prøvde å være grå med Leroy Armin, men derfor bare du og mamma utla alt. Ja, altså faen hans dråperfis. Altså, også artist må holde sammen, liksom. Altså, jeg føler en grav av mamma ikke kom på fotballkampen min, liksom. Altså, jeg var ung gutt, jeg var rå. Hag, hag, mamma så ikke engang på. Hag, hag, mamma, det var køy. Eit, dråpefjes på mikken. Nei, pappa, ikke slå meg med den store pikken. Jeg ser en innvandrer på trikken, og jeg slår den med dikken. Hva
jeg flykikket en klimaaktivist på vetebutikken. Du har befjest en terapi. Og jeg er litt rasist. Mama, you know we're the realest, the illest, only OG motherfucker can't feel this. I got slim fit midges bouncing up and down on G-daddy's penis, G-daddy. Hoi, hoi, hoi! Hoi, hoi, hoi! Fuck, man! Sluttet med skattepengene. Og jeg hater de støgge barna mine. Hva faen skal jeg gjøre med livet mitt?
rart, men allting annet smaker dritt. Hjemmebrent og Tuborg Light. Jeg er en aver og budsjettet er tight. Og stakkars meg, det går ikke bra. En fyllefant med barn jeg ikke kan fordra. Drikken som påven bygger karakter og rygg. Og Ringnes er perfekt for oss. Uten den drikken vil jeg knarke og slåss. Helt positivt, det går nok bra. Det er ikke stengt nå. Hvor er stengt? Den er jo 15.59. 16.01. Hvem er du til å si det? Det står vaktmester her. Det står Securitas på det skiltet der. Ja. Vær så snill da. Ja, vi skal ut, liksom. Jeg får ikke den verden, ikke? Nei, ikke mitt problem. Vær så snill, det var litt game. Det er stengt. Ja, faen altså. Ja, ok. Den får du av meg. Fuck you. Ok, tenk en løsning. Det er kjærtorsdag. Kjærtorsdag, butikken er stengt. Pol er stengt. Hvor er stengt fatteren da? Hva er fatteren da? Drukket opp, du vet jo. Han har jo alkoholproblemer. Faen, hva er faren din da? Ja, ah, forsvant. Dette faen var ikke. Onkeren din da? Nei, jeg tror han var med. Jeg skjønte ikke noe dritt. Jeg bare forsvant. Dra hjem da. Det er jo ingenting vi kan gjøre. Det er jo... Vi drar ikke ut uten drikke. Det er jo fekka. Det skjønner du da. Og dra hjem. Det er jo... En som er åpent i dag da. Husker du det? Nei. Nei, det er jævlig lenge siden jeg har vært der. Det er jo fucka å dra dit nå. En år siden nå, husker du? Sutte Stefan? Nei, ikke Sutte Stefan. Jo. Nei, det er... Jeg... Men vi drar dit, vi har ikke noe annet mulighet. Han velger alltid meg, og det vet du! Kompliment, også sikkert fine, Stefan. Ja, men... Ja, hvis du tar stein, saks, papir, så kan jeg bli med. Ok, da gjør vi det. Kom igjen. Greit. Jeg har noe pikk. Hva faen kan du gå først? Jeg vet noe galt. Han ser, han kommer i vinduet. Nei, det er søl. Hei! Hallo, Stefan! Men faen, er det guttene? Åh, hva skal du? Ja. Sjef på Lillehuset og Dennis. Ja, Dennis. Sjef på Lillehuset, hvor lenge siden var du? Jeg vet ikke. Er det 45 eller? Åhå. Men, 17, vi er jo... Du vet kanskje hvorfor vi er her? Gutta skal drikke. Vi skal drikke, ja. Det er riktig, det er riktig. Gutta skal drikke. Så det var... Vi er litt spontane i dag, så da tenker du 500-260. Hæ? God deal. Ja, 1000 da. Jo, ok, 5000 da, altså. Han har bestemt seg på forveien, altså. Jeg kan det måtte, jeg kan det måtte. Stefan skal ha 2000 buss. Ja, faen buss. Stefan, et... Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det er ikke lovlig. Jeg jukser ikke, jeg var jævlig god. Det er to helt forskjellige ting. Nei, så er det gravmaskin! Jeg satt den ikke lovlig gravmaskin! Det funker jo hver gang. Ja, ja. Yeah! Denne skal fuck us. Ja! Hæ? Take a smile to picture, bitch! Så det er ikke noe.
Hæ, Stefan? Er det... Vent. Ikke noe Dennis. Jeg skal lille. Han vil ha lille Laurits. Jeg skal lille Laurits. Tenk jeg tar med her, da. Kom igjen, nå, nå, nå. Kantus. Nei, kom igjen. Nå, gikk inn her. Nå smiler du, tenker jeg, Laurits. Men jeg vant, jeg har vunnet. Nå kan jeg få så gøy hundefilter. Jeg har egentlig ikke noe... Når du kan ha mine stikker, så... Jeg har ikke så mye lyst lenger. Jeg har egentlig ikke noe lyst lenger, Felix. Felix har egen... Felix, han tar av meg... Felix har egen ikke noe lyst lenger! Felix! Vær så snill, herre til. Felix, jeg har... Du kjenner regelen. En tok det en pils. Det var en tok det, fem tok det, og en tok det. Nei, nå... Det var en tok det, fem tok det, det ble dødt. Skal du ha fem pils til? En tok det, fem tok det. Ja, du må få det. Kom igjen, kom igjen, lille Laurits. Stop, if I can't, I'm gonna fall.
Hei gutta, jeg har noe å fortelle deg, bror. Ok, bror, hva skjer da? Jeg har noe på hjertet da. På hjertet er det blod? Nei, dere vet jeg får en ny kæba, bror. Ja, ferdig, Mr. Bonde, eller? Eller hallo, hun kæba fra Mortenslo. Men det er klart ringen, bror. Kjeft, fuck Bonde, fuck Mortenslo, bror. Fuck dere, bror. Seriøs, gutta. Hun heter Selma, hun er fin på innsiden og sånn. Bror, hva innsiden inni på den, eller? Bror, hva er det stanket? Bror, lukk igjen til Kali, ja, bror. Ja, lukk at hun sier. Men helt seriøs, gutta, jeg er forelsket, ass. Gutta, jeg har til og med laget sang til henne sånn, ass. Ok. Lol, kan vi høre den sangen din, eller? Nei, bror, må dere lov å backe meg, ass. Hva er det? Nei, bror, hvis dere sverger, walla walla. Men blod, du legger sang, har du blitt helt Martin Luther King, eller blod? Han løpte de sanger, han snakker løpte hviting, ja, walla. Det er så bækk meg, bror. Lol, lille Abel, jeg hadde aldri knivstikket den blod lille igjen. Da, ferdig. Nei, bror, hvis dere sverger, walla walla. Ja, bror, sverger. Nei, bror. Hva er det? Have you ever had a feeling you're drawn to someone? And it isn't anything they could have said or done. And every day I see you on your own, and I can't believe you're alone. Girls, and this is what they said. Looking for a girlfriend, looking for a boyfriend. I see that, give me time, you know I'm gonna be there. Don't be scared to go, put your trust in me.
god enkelstil, er det ikke sånn vi gjør det, gutter? Ja. Til Pelle og Henrik på vegne av alle sammen, gratulerer med vel gjennomført premiere. Jeg ble forberedt på at jeg ikke var i målgruppen. Jeg synes det var skikkelig morsomt, det var skikkelig bra. Dette har dere jobbet godt med, og det var ikke bare improvisasjon. Dere har jobbet hardt hele uka, som var i forrige uke. Dere har vært superflinke og stått på hele vinterferien, og mange av dere har jobbet mye lenger enn det. Og takk til alle dere som er her på scenen. Men jeg vet det sitter noen i salen, og alle de andre gruppene dere nevnte, de skal også ha takk for hvordan dere har jobbet og stått på. For uten de som har gjort alle de andre tingene, så kunne ikke dere stå på scenen og blomstre. Gratulerer med vel gjennomført av de. Oh, yeah.